gjør meg til en større person da, hvis jeg kan tåle det og allikevel si at her jeg til for deg hvis du trenger meg. Krig og terror herjer i Syria. Flyktningene strømmer oppover Europa og banker nå på Norges dør. Hvordan skal vi møte de? Smart Club-lokalen i Råde har nylig blitt gjort om til et mottakssenter for å ta imot flyktningene. Planen med Smart Club er å etablere et senter som skal klare å ta imot alle som kommer som asylsøkere til Norge, og gjøre det på en verdig og god og effektiv måte. Her tror vi, når vi har fått opp de 18 stasjonene, at det skal være mulig å ta gjennom 1000 personer i døgnet. UDI samarbeider med Sivilforsvaret, helsevesenet og Røde Kors i tilretteleggingen av senteret. Det har jo vært lagt ned en formidabel innsats av våre tjenestepliktige mannskaper med da borti 2000 timer i løpet av de fra torsdag til mandag her. Men hvordan har befolkningen i Råde reagert på det nye senteret? Ja, det har vært veldig forskjellig. Noen er litt skremt og er litt usikre på hva dette vil bety. Noen er veldig imot, og så har vi hatt mange som har vært veldig positive til det. Det offentlige gjør sitt. Men hvilken rolle har de som stiller opp frivillig? Altså det jeg ser i den situasjonen vi i nå, så hadde ikke de frivillige stilt opp nå, så ville systemet kollapsa. Vi har bidratt med varmtøy, vi har vært med på legevakta, vi har kjøpt medisin, vi har kommet inn som mennesker og møtt disse menneskene, og skaper en kontakt mellom de og det norske samfunnet. Det betyr mange ting. Det betyr en god følelse selvfølgelig for meg, fordi at jeg får gjort noe. Det er jo en veldig fryktelig situasjon som disse menneskene er i, og det å kunne faktisk med armer og bein bidra føles veldig, veldig godt.